Du skal i denne videoen få demonstrert programmet LAN School. Målet at du som ser på skal få en innsikt i hva LAN School samtidig som du lærer hvordan du selv tar i bruk programmet. Det første som har vært å merke seg menyen her oppe. Her finner du de mest brukte funksjonene. I det vinduet her vises etter hvert elevenes maskiner. For å koble deg opp mot en klasse må du først trykke på Class List. Her velger du Load Dynamic Class List. Det IKT-avdelingen på skolen din som har ansvaret for å tilgjengeliggjøre dine klasser i denne lista. Marker den klassen du skal undervise i og trykk Load. Når det gjort, dukker alle elevene i klassen som har pålogget skolens nett opp her. Elevene vil få en beskjed nederst til høyre i skjermen om at LAN School aktivert og hvilken lærer som har aktivert det. Elev-PC'er som logget på skolens nett vil se slik ut, mens elev-PC'er som ikke logget på skolens nett vil være inaktive. View All tillater deg å endre hvordan du vil se elev-PC'ene. Her kan du velge mellom Details, som kun viser tekst, Screen Feed, som rullerer mellom de ulike elev-PC'ene, eller om du vil se et visuelt vindu per elev. Du kan velge størrelse her. Best Fit gjerne et godt valg. Hvis du ønsker å se en elevs datamaskin i full skjerm, kan du dobbeltklikke på en elev-PC. Da kan du klikke Control og Remote Control for å ta over datamaskinen, for eksempel hvis du vil vise en fremgangsmåte i en programvare. Klikk Control og Stop Viewing or Remote Controlling for å komme tilbake til hovedoversikten. Blank Screen gjør at elev-PC'en blir låst. Elevens skjerm vil da bli blå med beskjeden «Følg med på læreren». Hvis du ikke har markert noen elever, vil alle elevene få opp denne beskjeden. Du markerer ved å trykke på en elev-PC slik at det kommer en rød ramme rundt. Trykker du blank screen når en eller flere elev-PC'er markert, vil kun de elev-PC'ene bli låst. Trykk blank screen og unblank screen for å låse opp PC'ene. Limit apps satt til å kun tillate en sentralgitt liste med programmer. Denne listen tar utgangspunkt i programmene som Vestfold fylkeskommune har sett på som nødvendige for elever, og innebærer per dags dato ikke nettlesere. Ønsket du å sperre unødvendige programmer og eller internett, trykker du dermed på Limit Apps. Det imidlertid viktig å vite at elever som arbeider i et program som ikke på tillatt lista, vil få programmet umiddelbart avsluttet i det du trykker på Limit Apps, og alt arbeid kan da bli tapt. Trykk på Limit Apps igjen for å avslutte denne funksjonen. Ved å trykke på Mute slås lyden av på alle maskinene. Igjen så det sånn at funksjonene blir aktivert for alle maskinene dersom ingen elev-PC'er markert, og har du kun markert en eller flere blir funksjonen kun aktivert for disse. Trykk igjen for å avslutte Mute-funksjonen. Hvis du vil sende en melding til en eller flere elever, trykker du på Message. Her liker jeg å trykke på For Student to Read Message, da den nå blir tydeligere for eleven å lese. Uten denne kommer det kun opp en beskjed nederst til høyre hjørne på elevens skrivebord som forsvinner etter noen sekunder. Men med Force Student to Read Message kommer det en melding opp på midten av skjermen som elevene må bekrefte lest ved å trykke OK. Jeg sender gjerne fellesmeldinger som minner om tid igjen til levering, viktige påminnelser eller generelle oppmuntringer. Har du markert en elev-PC, sender du melding kun til denne. Ønsker du en lengre samtale, funksjonen Chat utmerket til det. Vote-funksjonen kan du bruke hvis du ønsker en rask tilbakemelding på et spørsmål. Det kan enten være typiske ja-nei-spørsmål med alternativene true og false, eller flersvarsspørsmål med alternativene A, B, C, D og E. For eksempel kan du her kartlegge i hvor stor grad elevene har forstått et gjennomgått tema. Cobrowse Internet gjør slik at læreren ved få tastetrykk kan sende alle elevene inn på en konkret nettside. Trykk først på Cobrowse Internet og klikk deretter på Internet Explorer som automatisk blir åpnet her nede i LAN School-serverens oppgavelinje. Gå inn på en ønsket side og alle elevene, eller igjen kun de som markert, sendes inn på den siden du nettopp har åpnet i Internet Explorer. En enkel og tidsbesparende funksjon. Choose Random-funksjonen gjør at LAN School tilfeldig plukker ut en elev. Enten om man ønsker å tilfeldiggjøre hvem som skal starte en presentasjonsrunde, eller hvem som skal svare på spørsmål, Choose Random en fin funksjon som synliggjør det tilfeldige bak utvelgelsen. Eleven som blir valgt får beskjeden Congratulations, the teacher has randomly selected you. En interessant funksjon som ikke på hovedmenyen Show Student Screen to Students, som du finner her på Demonstrate.
Marker den elev-PC-en du vil vise, klikk Demonstrate og Show Student Screen to Students, og alle elevene vil få se den skjermen du nettopp har markert. For å avslutte visningen, klikk Demonstrate og Stop Showing Student Screen. Jeg har nå gått gjennom de viktigste funksjonene i programmet Landskole. Det finnes riktig nok noen flere funksjoner i den øverste rullegardinmenyen, men funksjonene jeg har gått gjennom i denne videoen skal kunne dekke de fleste behov. Bruk og eksperimenter gjerne med funksjonene etter eget ønske. En siste viktig ting. Når du ferdig med økta, det viktig å huske å trykke på Class List og Dismiss Current Class, slik at elevene blir tilgjengelige for den neste læreren elevene skal ha. Selv om noen elever kanskje vil rette oppmerksomheten mot at programmet tillater læreren å monitorere aktiviteter på elevpesten i timen, det viktig å understreke at dette programmet i all hovedsak et samhandlingsverktøy som gir læreren noen nye muligheter for å øke læringstrykket ved bruk av datamaskin i timene. Lykke til!